Jeg ble først kontaktet av NAV, fordi jeg hadde vært sykemeldt et år. Jeg har drevet selv i mange år innenfor negler og sånne ting. Og måtte legge ned da på grunn av koronaen. Og ble sykemeldt og fikk en knekk på grunn av det. Og da var jo NAV på meg med en gang, og hva skal jeg videre? Og jeg har sagt alltid at jeg er kreativ. Jeg fikk da en henvendelse da fra de om at dette kanskje kunne være noe for meg. Med det at jeg er kreativ og sånne ting, og så tenkte jeg at ja, shit. Jeg fikk egentlig høre om det i det jeg satt på et jobbsøkkurs. Vi hadde tidligere så jobbet i butikk, blant annet. Men jeg syntes det ble litt kjedelig. Det ble litt sånn tråkig, vil jeg kalle det. Og jeg ble litt lei av det egentlig, og så ble jeg sykemeldt, og så mistet jeg jobben, og så fant jeg ikke ut hva jeg skulle gjøre, og så ble det jobbsøkkurs, og så fikk jeg melding om at det var mulighet for det var en skoleløp da, at det var mulighet for voksne å begynne på overflateteknikk, og jeg syntes det hørte spennende ut, så jeg ga det et forsøk, møtte opp dagen etter, og så ble jeg tatt godt imot, holdt jeg på å si, på skolen, og fortsatte egentlig, og så fikk jeg ganske fort en lærling i en praksisplass, som blir lærlingplass, og så, ja, jeg er veldig fornøyd med det valget. Vi ser at malerbransjen blør etter å få tak i folk. Det er et kjempeproblem. Vi trenger virkelig mange malere i fremtiden. Så vi trenger absolutt folk til å ta den fagkompetansen for å komme videre. Og gjør du det, så er du safe på jobb i fremtiden. Det er også veldig stas å være jente i den bransjen her. Det er veldig mange menn, og vi trenger damer. Og jeg får lov til å være jente. Jeg får fortsatt lov til å ha de lange neglene mine. Nå har jeg lakket de i mange, mange år. Nå lakker jeg veggene i stedet. Det er nesten det samme, så det synes jeg er stas. Planen min videre er å gå ferdig det løpet og ta svennebrev, og så jobbe som det, for jeg trives med det. Jeg synes det er ordentlig. Nå er jeg jo snart 30 år, og har liksom enda ikke finnet ut av hva jeg vil gjøre, men jeg har prøvd mye forskjellig, men her trives det. Så her blir jeg. Det jeg også synes er så fint er at det er et vanvittig godt miljø. Også det å våkne opp på morgenen og glede seg til å gå på jobb, og ha funnet liksom perler i livet med jobb, det er fantastisk. Og jeg håper at så mange kan tenke at kanskje jeg skal prøve det her. Det er så gøy, og jeg unner alle det å kan glede seg til å gå på jobb.